Den 15. september blir det celebert besøk på Unions scene, men det er ungdommen som er i fokus. Kronprinsparet hadde vi på en måte, de inviterte vi veldig tidlig, og vi fikk også signaler veldig tidlig på at dette var noe de hadde lyst til. Fordi de synes det er veldig viktig å snakke med ungdom og sette fokus på ungdom, og det er klart at når de skal sette av såpass mye tid her, så er det kjempestort. Arrangementet er ungdomskonferansen Respekt, som blir holdt av Buskerud fylkeskommune og fylkesmannen. Konferansen har som mål å ta opp viktige temaer som angår ungdom. Dette her med å ta ungdom på alvor og sette ungdom og ta med ungdom på råd. Altså jeg tenker når man skal utvikle et fylke og bygge det videre, så skulle det bare mangle at man ikke også tok med alle disse engasjerte og kjempegløgge ungdommene med på råd. Emil er en av fire ungdommer som har fått i oppdrag å komme med kommentarer eller stille spørsmål til blant annet Kristin Halvorsen. Jeg holder på med saken, men jeg tror jeg er veldig interessert i å høre om Ny GIV. Altså prosjektet om å motvirke frafallet. Og det blir spennende å høre på, og jeg tror jeg kanskje kommer til å rette spørsmål angående det da.